Hei og velkommen til dette selvhjelpsprogrammet for deg med sosial angst. Mitt navn er Magnus Nomo og jeg er psykologen som skal veilede deg gjennom dette programmet. Dette programmet består av en serie av videomoduler hvor du vil gå gjennom den samme typen informasjon og behandling som du vil kunne møte på i terapi med en psykolog, bare at vi her har tilpasset opplegget slik at du kan jobbe selvstendig med dette. Programmet kan også brukes som et supplement til det som allerede går i en behandling. Alle modulene ligger gratis på internett og er tilgjengelig når det passer for deg. I noen tilfeller kan det være lurt å se modulene flere ganger, spesielt de som innehar mye informasjon som blir presentert raskt. Her må du se hva som passer for deg. Denne videoserien er altså for deg med vansker med sosial angst. Og i denne første modulen skal vi fortelle litt om sosial angst og introdusere programmet generelt. Hvis du ser denne videoen, er det veldig sannsynlig at du vet hvordan sosial angst føles. Vi kan si at folk med sosial angst blir nervøse og ukomfortable i sosiale situasjoner. Vanligvis med grunnlag i en frykt for at de kommer til å gjøre noe dumt eller flaut, gjøre et dårlig inntrykk eller bli vurdert negativt av andre. Ofte er det en grunnleggende frykt for at andre kan se at en er redd, for eksempel ved at man skjelver, rødmer, svetter eller at stemmen brister. For noen er det kun noen enkelte situasjoner som frembringer sosial angst, som for eksempel en muntlig presentasjon. For andre kan nærmest enhver sosial situasjon være ille. Man vet i dag at det kun er en gradsforskjell mellom de som er komfortable nærmest i alle sosiale situasjoner, til de som har såpass mye sosial angst at de tilfredsstiller diagnosen sosial angstlidelse, også kalt sosial fobi. Innenfor denne skalaen har vi de som bare vil kalle seg generte og sosialt tilbaketrukne. Noen forteller at de alltid har hatt sosial angst eller vært veldig generte hele livet, mens for andre oppstår det i voksen alder, ofte etter en ubehagelig situasjon hvor man følte at man dummer seg ut. Vi vet også at sosial angst er veldig vanlig. I en undersøkelse av norske ungdommer svarte 1/5 at de alltid, eller ganske ofte, følte seg generte i sosiale sammenhenger. En annen norsk undersøkelse viser at diagnosen sosial fobi er en av de vanligste psykiske lidelsene, hvor rundt 15% av befolkningen tilfredsstiller kriterien for denne diagnosen, som innebærer at man opplever såpass mye sosial angst at det har en sterk negativ påvirkning på livskvaliteten. Dessverre kan sosial angst føles veldig fremmedgjørende, som om man er forskjellig fra alle andre. I løpet av dette programmet vil du lære at dette absolutt ikke er tilfelle, men at sosial angst er i utgangspunktet en helt normal og faktisk en nødvendig prosess. La oss forklare. Se for deg at du er så uheldig at du slår foten din hardt i et bord, slik at du skader tåa di. Om du har opplevd dette, så vet du at det gjør veldig vondt, og man kan ha smerter i tåa i lang tid om man har blitt skadet. I en sånn situasjon har smerten en veldig viktig funksjon, og det er for å forhindre deg i å bruke tåa di før den er reparert. Et lignende poeng gjelder for alle typer angst, inkludert sosial angst. Når vi føler sosial angst, gir det oss en sterk påminnelse om at vi må være oppmerksomme på hvordan vi påvirker de rundt oss. Det kaller vi selvfokus, og vi skal snakke mer om det senere. Hvis ikke vi hadde hatt noen tanke om vår påvirkning på andre, ville vi sannsynligvis endt opp i store problemer. Vi hadde for eksempel ikke trengt å være høflige eller hyggelige. Vi kunne sagt akkurat det vi tenkte på, selv om det hadde såret andre. Litt sosial angst beskytter oss mot å fornærme eller såre andre, i tillegg til at det hindrer oss i å gjøre ting som fører til at andre vurderer oss negativt. For mennesker er dette veldig viktig, fordi vi lever i sosiale fellesskap og er avhengig av hverandre for å ha det bra. La oss si at du er på et jobbintervju. Litt sosial angst og selvfokus kan medføre at du skjerper deg og passer på og sier og gjør de tingene som gjør at din fremtidige sjef får et godt inntrykk. Men i dagligtalen heter det som regel ikke litt sosial angst, men heller at man er gira eller sommerfugler i magen eller litt nervøs. Men dette er i bunn og grunn den samme prosessen, bare i mye mildere form. Har man veldig mye sosial angst, er det altså denne vanlige prosessen som har gått alt for langt.
Man har blitt for sensitiv, sånn at angsten blir en pågående plage som i verste fall medfører dårligere livskvalitet. Er man veldig sensitiv, kan nærmest enhver sosial situasjon medføre en enorm angstreaksjon. Målet med denne selvhjelpsbehandlingen er å nedjustere denne sensitiviteten, sånn at du kan komme tilbake til normalen. Dette programmet tar utgangspunktet i en metode som kalles kognitiv atferdsterapi, også bare kalt kognitiv terapi. Denne metoden er vanlig å bruke i terapi med mennesker som har sosial angst, og forskning viser at metoden fungerer godt. Og ikke bare det, forskning viser også at selvhjelpsprogrammer som baserer seg på kognitiv atferdsterapi kan ha en god effekt på sosial angst. Og det betyr rett og slett at mange kan hjelpe seg selv. Og det er derfor vi har laget dette selvhjelpsprogrammet. Men før du går i gang, synes vi at det er viktig å formidle at denne type behandling krever en egen innsats. Det er en ting å lære om sosial angst, men om du ønsker å bli kvitt dette, er du avhengig av å gjøre en rekke oppgaver og øvelser som vil bli introdusert i programmet. I praksis betyr det at du må være villig til å sette av litt tid og ressurser på dette prosjektet. Hvis man ikke gjennomfører noen av oppgavene, kan man dessverre heller ikke forvente en positiv effekt av programmet. Derfor anbefaler vi ikke dette programmet til de som er i en pågående livskrise, fordi da har man lite personlige ressurser til å bruke på programmet. Med mange av modulene følger det med arbeidsark. Disse og andre linker vil du finne i videobeskrivelsen til hver modul. Arbeidsarkene inneholder viktige oppgaver og øvelser som vil bli presentert i videoen. For å få tak i disse må du laste dem ned på din datamaskin. Om du ønsker å lære mer om kognitiv terapi, har vi lagt ved en link til kognitiv.no, og her kan du lese mer og se en video om behandling av sosial angst. For å komme i gang med behandlingen, kan du gå rett videre på modul 2, og du finner link til denne i videobeskrivelsen. Vi ses!